Og da sier vi hei og velkommen tilbake til Slime Army HD. Og i dag så spiller vi i The Nether. Sorry for laggen i begynnelsen, det var bare bitte litt grann. Nå er det over, tenker jeg. Oi, hva er alt det her? Det er skummelt. Hva da? Bra, det er masse røyk her, og så plutselig kom det brann. What the fuck? Bare fjern det da. I want to adventure. Og iPhone min kom for en halvtime siden, så jeg er sykt stoka. Ja, så jeg kan gå andre vei. Ja, det er bare ledet ned til døden. Ok. Så nå har jeg iPhone 5, og jeg er så glad. Det leder jeg jo ikke rett ned til døden, da. Nei, til lava, da. Det var kanskje... Kommer han til ganske lite damage fra lava? Har du prøvd å hoppe ut i? Yes. Må jo det, når vi har fått oss nytt fancy armor og greier. Ja, ja, det stemmer det. Vi har fått oss en armor. Det glemte vi å si. Eller at jeg har fått med det, da. Ja, deler av det en stund. Eller en episode, da. Så, som dere skjønner, går vi ganske fort fremover i den serien her. Der, ja! Jeg bare ser det. Jeg kommer flyvende over haugen med masse... Vi får sånn gold nuggets. Så fikk du... plukket opp et gold sword? Nei. Jo, som er enchanta med knockback igjen. Ja, det droppet han fyren. Så nå skal vi bare mine, så det her er sånn... What the fuck? Sikkert ikke så hardt i episode. Hvorfor sprenger du rundt meg? Ja, det lurer jeg på. Det er sikkert en ghast et eller annet sted. Hvis du har skrudd deg games hans helt, vet du. For å recorde stemmen din, så må jeg også recorde games hans, og... Ja. Det kan være litt irriterende. Ghast, jeg fant han. Han er veldig langt nede. Har du med deg den der chestbowen? Jeg har med meg crossbowen min, ja. Ja. For jeg har ikke med meg bua mi, så... Den dyttet han inn i lavaen med en gang. Gull. Men du tåler fint å være et par sekunder i lavaen. At det er mye lengre enn vanlig, da. Ja, det er bra. Veldig bra, faktisk. Så nå håper jeg denne episoden blir en suksess, og at Fraps ikke fucker opp. Her bort var det masse ores. Det var copper og... tin. Du, det er masse ores overalt, Håkon. Ja, den her var liksom en sånn svær klump med det bare. Ja, det er masse ores i The Nether, så... Og så tar du 100 år og miner selv med en diamond pickaxe. Ikke med en enchanta... En enchanta sapphire pickaxe med 3 i efficiency. Hva jeg går og ser om jeg kan finne noen blaze-greier, så kan vi få start. Jeg får sånne drittlag-spikes som aldri har kommet før, så... Det er en av grunnen til at vi måtte avbryte par av de forrige episodene. Jeg får det selv når jeg tar på tiny, så det hjelper ikke det. Hadde jeg aldri ville trukkordet med tiny. Eller normal med masse lag i en tiny. Og jeg setter meg selv i creative, for jeg dør. Nei, det er ikke lov, Håkon. Hvis du dør, så bare... Du plukker opp tingene dine igjen, så kan du bare... komme deg tilbake til The Nether. Hva greit, det er klart. Har jeg noe bra ores? Jeg har ikke funnet noen Nether Diamond Door ennå. Nei. Men de tror jeg er ganske langt ned, egentlig, da. Ja. Jeg sjekket det, det sto ikke noe... Det var ikke spesiell Wikipedia om Diamond i seg selv. Som på Tekket Wiki. Ja. Om sånn Nether Diamond Door? Ja. Jeg har ikke funnet noe av det, så... Det er en sånn ghast som driver og skyter på meg. Jeg ser den bare ikke. Bare vent, jeg logger ut. Der er den. Akkurat rett før jeg holdt på å få en flammeball på meg. Så logger jeg ut.
Problemet er at jeg når jo ikke opp til den gasten. Nei, da rømmer du da. Man må få gratis mat av disse zombiene, pigmenene nå. De skader deg egentlig en del. Og så får man gratis mat av dem. Ja. Den gassen er ikke så farlig, den irriterer meg ikke så mye. Jeg får bare flammeballer på meg hele tiden. Det hørtes feil ut, men jeg... Jeg hørte det. Jeg bare setter iPhone min til lading. Ja. iPhone! iPhone 5? Bare sånn til du vet, så er det iPhone 5. Sånn, så får vi bare passe på at den ikke synkroniserer meg med all dritten jeg har her. Sånn, da synkroniserte den seg ikke. Nå, den pisse der, er det du som har satt fyr på den her, eller er det en dum ghast, faen? Det er en ghast. Fordi jeg brenner hele tiden av dem. Er det der sånn Nether Diamond Door? Hvis jeg nå offrer livet mitt, prøver å nesten offre livet mitt, og det er Nether Tin Door, da blir jeg sur. Hva er lettest? Hvis det nå er Nether Tin Door, da blir jeg sur. Håper det er diamonds, for da kan vi lage mer dark matter av det. Ja, vi holdt jo på med litt dark matter. Det fikk dere vel heller kanskje ikke med dere. Vi spiller egentlig det her mest for å more oss, og så lager vi en liten bonus av spillet din. Så du er ikke veldig seriøst eller noe sånt nå? Det er ikke sikkert alt blir med på episoder heller. Nei, fordi det er egentlig liksom bare sånn for at vi skal ha det gøy. Og for å underholde folk, men liksom det er... Ja, ja, og for å underholde folk, da, men... Vi spiller det, fordi hvis... Ja, for hvis vi ikke hadde hatt det gøy, da hadde vi ikke gjort det her, eller, for å si det sånn. Nope. Vi er nesten en halv kilometer unna portalen, ja, så jeg fortsatt ikke noen nedre castle-ting. What the fuck, det var sånn 10 år. Taper. Åh, sånn drittmagma cube-ting. Dropper de noe, egentlig? Åh, jeg datt ut i lavaen. Ikke dø. Jo. Jeg tror det kan være lurt. Det er på creative mode, just then. Jeg kommer til å dø. Det er ikke noe spørsmål om... Det er creative mode. Nei, men det er juks. Hvem bryr seg? Seerne. Ja, det er dumt, for som vi akkurat fortalte, så gjør vi det her for oss selv. Hva slags aura er det her? Jeg blir beskuttet av ghast samtidig som jeg blir angrepet av magma cubes. Åh, nå er legspikesene borte, virker det sånn? Ja, eller i hvert fall ikke like ekstreme. Åh, her var det masse gravel, ja. Gravel? Mhm. Ok, men det er jo ikke bra. Neida, bare var litt overrasket over at du var det her. Kom igjen nå, vi må få et Nether Castle. Sånn vi kan lage Blaze Rods? Ja, du vet at Blaze Rods, det... Eller hjemme, du vet de der EMC-sol-greiene? De kan lage Blaze Dust for oss. Jeg klarer ikke å slå tilbake de flammeballene fra ghastene. Jeg er glad i å lage waypoint, for jeg har ikke peil... Åh, sånn... Du hadde ikke hatt peiling, men vel? Hæ? Jeg sa at jeg ikke hadde hatt peiling. Ja, det høres ut som han sa at jeg har ikke peiling. Å nei, det var ikke det jeg sa. Hørte du noen musikk der? Nei. Bra. Hvis ikke så hadde jeg sikkert fått sånn copyright strike ting. Jeg skal mute videoen akkurat der hvor du har spilt inn sånn musikk. Som fest hos Abdullah og sånn. Der kommer jeg til å mute videoene.
tror ikke det blir saksøkt for de. Det er nok ganske uskyldig og ganske køddesanger. Ja. Fortsatt ikke noe Diamond Door. The Diamond? Nei, nei, fortsatt ikke, sa jeg. Ja. Oi. Jeg klarer ikke å treffe de kulene med sverd, men jeg treffer dem med Rotten Flesh. Der bommet jeg da. Rotten Flesh er veldig bra til å sende tilbake sånne gastballer med. Hva da? Sånne der flammeballer fra guests. Ja, hva er bra å sende de tilbake med? Rotten Flesh. Bare mute litt.